Du hører på frokostshow på 5080 radio. I studio, Sturle Vik Pedersen og Markus Gaupås Johansen. God morgen, der hørte du Baba Nation med Tube. Ja, snart så får du høre Lars Vøler her på 5080 radio. S-rocker, P-rocker, E-rocker, Lars Vøler rocker. Ja, det var spektakel da, men De kommer fra samme by, så begge rocker. Ja, det kan man også si. Og den som sa det var Sturle Vik Pedersen og Markus Gaupås Johansen. Ja, vel, det var bare du som sa det da. Sturle Vik Pedersen. Ja, det er det du heter. Men klokken har akkurat passert 7:50 her på frokostshow på 5080 radio. Det er den midterste dagen i jobbuken, nemlig onsdag. Ute er det global oppvarming og et deilig mildt høstvær. Vi skriver 15. november på kalenderen, noe som betyr Sturle. Ja, klokken er 7:10 i London, 7:02 i New York og 16:10 i Tokyo. Ja, men på denne dagen hvor Art Garfunkel ble født. Og Frankrike og Storbritannia erklærte krig mot det ottomanske riket i 1914. Ja. Og Saddam Hussein ble dømt til døden for massakre på shia-muslimene. Ja. Ja, det er bare 6 år siden. Det føles som i går at Saddam Hussein satt skjegget i rettssal og tryglet om å få leve. Ja, men det jeg tenkte på med denne måneden som vi er inne i, nemlig november. Det betyr at jeg endelig skal få møte barna mine igjen. Ja. Det har vært noen lange måneder. Ja, jeg trodde du fortalte at du møtte dem i forrige uke. Jo, men det var på avstand. Fra bil. I fart. Rum, rum, rum. Pappa er glad i dere. Ja, men det alle snakker om i november er selvfølgelig Radio 580. Movember. Remember, remember, Movember. Ja, og hvordan går det med din bart, Sturle? Det er nok litt tid før nå igjen, Saddam Hussein på dødsel. Ja, men vittig, det er det. Ja, utrolig vittig. Altså, tenk bort nå i november. Men dette er en kampanje for å skape oppmerksomhet om kreft blant menn. Ja, på en utrolig vittig måte. Altså, bryte tabu og få seg ta kreft litt mindre høytidlig. Ja, det skaper rett og slett oppmerksomhet om at kreft, det kan være gøy. Men selvfølgelig, det er et veldig alvorlig budskap i bunnen. Tenker du på døden? Jo, for så vidt, men i diverse tilfeller så kan det jo ende der. Vi tenker på døden. Men alt du trenger å gjøre, så ta en liten tur til fastlegen din, og så la ham stikke en liten pekefinger inn, dersom solen aldri skinner. Der ting bare skal komme ut. Det er en liten pris å betale, og det er dette november handler om. En liten pekefinger i rumpen. Nei, det handler om å gå til fastlegen da. Ja, for hvem er ikke redd for å krepere? Altså, man blir jo liggende våken om nettene da, og bare tenker og tenker hvor meningsløst det hele virker. Så blir klokken 1, 2, 3, 4 om natten, og så skjønner du at det blir ikke søvn i natt heller. Og da er det bare å komme seg opp og lage seg litt kaffe. Ali, kaffe. Ja, hva skulle vi gjort uten kaffe om morgenen? Og men noen ganger, så når det hele blir litt for overveldende, ja, da hjelper ikke det med kaffe heller. Altså, da blir du liggende i ball på badegulvet da, og roper etter mamma. Det er rart med det. Hvorfor roper man egentlig på mamma når hun har vært død i mange år? Men altså, når du har panikk, da tenker ikke du klart. Bare spør naboene mine. Eller han som vekte meg den gangen i badstuen. Da var jeg sikker på at det var kommet til helvete. Men det sier dere, et fuktig onkle, det kan være et bra våpen. Det kan han skrive opp. Bare ikke med høyrehånd. Movember altså, da er det tid for Lars Vaular og solbriller her på frokostshow på 5080 radio snart. Så kommer nyhetene, og så får vi stor fint besøk her i studio av selveste Ida Vollvik. Han går et konkurs igjen. Vi får se. Ja, men nå. Jeg må ha. Lars Vaular rocker.